Hei og velkommen til RBK Fan TV, og velkommen tilbake til Eliteserien Fantasy. Før vi begynner med Eliteserien Fantasy, så vil jeg bare si en kjapp ting. Det programmet jeg bruker for å ta opp video har klikket helt. Jeg har ikke peiling hva som skjedde med det. Det vil åpne det opp, og så bare krasje det, og så bare, ja, jeg vet ikke hva som skjer med det. Så jeg bruker litt annet utstyr for denne videoen her, så det kan gå til at lyden, at lydkvaliteten er litt lavere. Det kan gå til at lyden er litt dårligere, kanskje, ja, kanskje skjermen er litt dårligere kvalitet på alt sånt her. Så jeg beklager det, så prøv å få fiksa det til neste gang. Jeg vet ikke hva som gjør det, som sagt, men ja, vi får bare leve med det, rett og slett. Uansett, Eliteserien Fantasy er det vi skal fokusere på nå. Vi hadde jo en veldig interessant runde sist, der det var masse snakk om man kanskje skulle spille Rik Onkel. Jeg velger til slutt å spille Rik Onkel. Jeg var jo, før runden så var jeg litt usikker på om jeg ville spille Rik Onkel eller dobbeltkaptein. Jeg er veldig glad for at jeg valgte Rik Onkel. Jeg skårer altså 99 poeng i runde 2. Ganske så fornøyd med det. Over halvparten av de poengene fikk jeg av Eikrem, som ga meg 46 poeng. Det er helt sinnssykt. Molde-spillerne ga meg veldig mye poeng denne runden der. Jeg hadde Linde, Eikrem og Ohi. Linde ga meg 9. Ohi ga meg 14. Eikrem ga meg 46. Så det er ganske utrolig det, hvor mange poeng Molde skårer akkurat nå. Brannspillerne ga meg ganske mye også. Formgård ga meg 4, Teniste ga meg 2, Berisha ga meg 8. Jeg bør kanskje se det med en gang. Rik Onkel, da får du evig med penger. Du kan velge hvordan som er spillere du vil. 3 fra hvert lag, så klart. Og jeg stekker meg bare opp på Molde-spillere, Vålerenga-spillere, Brannspillere og Rosenborg-spillere. Jeg hadde Linde, Eikrem og Ohi fra Molde, Formgård, Teniste og Berisha fra Brann, Adekube, Ejuke og Williamson fra Vålerenga, og Helland og Birger Meling fra Rosenborg. Vålerenga, de var Vålerenga denne runden her, spilt dårlig i begge kampene sine, spesielt den mot Molde. Adekube ga meg 0 poeng, Ejuke ga meg 3, og Williamson ga meg 4. Takk for det, Vålerenga. Jeg vet egentlig ikke hvorfor jeg satsa på Vålerenga egentlig. Det var fordi de hadde double game week. Men egentlig så skulle jeg bare satsa på Kristiansund, for eksempel. Vålerenga, de er... Uansett. Det er bare artig at de gjør det dårlig, så klart. Jeg hadde altså også Austbø på benken. Vikingspiller ga meg 7 poeng. Viking ser veldig bra ut. Austbø ga meg altså 7. Jeg hadde Reginusen på benken, han ga meg 3. Så jeg kunne hatt han inn i stedet for Adekube, for eksempel. Så jeg har fått litt ekstra der. Layuni på benken for Bodø Glimt, som ga meg 2. Bodø Glimt og Mjøndalen hadde jo en helt sinnssykt kamp, som endte hele 5-4 til Bodø Glimt. Og så Strand Larsen, som ga meg da 2 poeng. Så glad for at jeg ikke hadde han på heller. Uansett, det var forrige runde. Vi skal sjekke fort hvem som leder da Fantasy-ligaen vår, RBK Fan TV Fantasy-liga. Og der er det altså laget Vrang som leder. 117 poeng. Du vant denne runden her også, så gratulerer til deg. Du har totalt 188 poeng. Så gratulerer til deg. Du er rundens vinner, rett og slett. Jeg fikk en sterk andreplass med mine 99 poeng, så jep, andreplass, jeg tar den. Uansett, vi skal sikte oss videre på runde 3, runde 4 faktisk, for de lagene som hadde Double Game Week. De spiller sin fjerde kamp allerede nå til helga. Og jeg har ikke sett så veldig mye på runden her. Det er et par kamper jeg har, et par kamper som jeg har liksom, ja, jeg legger ekstra merke til, og det er Strømsgodset Mjøndalen, Elv Klassiko. Strømsgodset tror jeg det kan være et par gode spillere å hente fra. Det som gjør at jeg kanskje ikke henter spillere fra Strømsgodset, det er at jeg tror ikke de har et så veldig bra program etterpå. Nei, de møter Rosenborg neste helg, og så møter de Kristiansund, så møter de Odd borte, så de har et litt vanskelig kampprogram på Strømsgodset, så i så fall, hvis jeg henter en Strømsgodset-spiller, så kommer han til å feire rett ut igjen etterpå.
Mjøndalen, jeg tror ikke det er noe spesielt hent fra Mjøndalen. De ser ut til å rykke ned. Jeg tror faktisk Mjøndalen rykker ned. Jeg tror jeg tippet dem på 14. plass på tabelletipset mitt, men jeg tror faktisk de går rett ned. De har sett svak ut. Viking mot Brann. Jeg har selvfølgelig litt Brann-spillere i laget mitt. Formgård og Rolandsson. Nå er så klart laget mitt nullstilt ifra Rikunken, så nå har jeg alle de spillere jeg hadde ifra runde 1. Så jeg vet ikke, kanskje jeg hent inn en Berisha faktisk. Berisha så ganske god. Viking, en spiller som virker veldig interessant fra Viking er Austbø, keeperen. Så jeg tror kanskje hent inn han. Det kan være en mulighet. Altså nå bare sier alle spillere som kan være mulig å hente inn. Det er jo så klart umulig å hente inn alle, så... Og så er det Bodø-Glimt mot Molde. Dette er en interessant kamp. Her får vi se hvor Bodø-Glimt ligger hen. Hvis Bodø-Glimt faktisk kan få et godt resultat mot Molde, en uavgjort er et godt resultat for dem. Men hvis de faktisk kan vinne den, wow. Hvor høyt kan Bodø-Glimt komme denne sesongen? Nei, det blir veldig spennende å se. Ellers så blir det en realitetssjekk for Bodø-Glimt nå i helga, rett og slett. Molde, så klart. Ohi har sett bra ut. Eikrem selvfølgelig, Martin Bjørnbakk kan være en god spiller å hente inn, Linde, keeperen, flere spillere på Molde som du kan hente inn. Odd Kristiansund, Odd har sett veldig bra ut, blant annet Børven er en veldig interessant spiller, og de har en kamp jeg tror han kommer til å vinne mot Kristiansund, så kan være et par spillere å hente fra Odd. Kristiansund har ikke noen spesielle meninger om. Ranheim, Haugesund. Igjen Haugesund. Stølås kanskje. Ranheim har sett dårlig ut. Jeg vet ikke om jeg har så lyst på noen Ranheim-spillere. Jeg har vel Tore Reginiussen og Barley i laget mitt. Men jeg tror nok kanskje det er dem jeg kommer til å selge denne runden her. Kanskje. Så yes, Sarpsborg, Strand Larsen så klart, flere spillere du kan hente fra Sarpsborg, Lillestrøm, ikke noe spesiell mening om dem, Stabæk mot Rosenborg, dette er en interessant kamp, previewet til Stabæk-Rosenborg kommer i morgen, så stay tuned for det. Er Rosenborg-spillere, det er så mange spørsmål rundt Rosenborg, Rosenborg har enda ikke fått liksom, sparket ordentlig i gang sesongen enda, så... Det er litt vanskelig. Skal man starte Rosenborg-spillere, eller skal man ha dem på benken, eller skal man bare få dem ut? Det er mange spørsmål rundt Rosenborg på fantasy, så det er vanskelig valg. Jeg har ikke bestemt meg helt der ennå. Vålerenga Tromsø. Mot Tromsø så tror jeg Vålerenga kommer til å vinne, men Vålerenga er Vålerenga. De kan like godt tape den kampen. Umulig å gjette. Du så jo den i runden som nettopp var. Vålerenga spilte jo helt forfølgelig. Heidelig i begge kamper, både mot Kristiansund og mot Molde, ikke minst der de tappte hele 4-1. Men det kan jo så klart være lurt å hente inn for eksempel en Williamson som kan banke inn et par mål mot Tromsø. Jeg har egentlig bare gått igjennom kampene nå. Jeg vet ikke helt alt jeg sa. Jeg har egentlig bare støtt der og sagt litt om hvordan spillere som kan komme inn og alt sånt her. Det er egentlig det jeg kommer til å gjøre i det her. Skriv gjerne litt sånn tips og sånt her. Om hva vi kan diskutere, at vi kanskje skal, den runden så diskuterer vi litt om det laget, den runden om det laget, den om det, og så rett og slett, bare skriv litt hvordan dere vil at jeg skal sette opp de videoene her. Så yes, det er veldig interessert i å høre om dere har noen tips og triks, rett og slett. Uansett, runde 3 i Eliteserien allerede der. Det går fort. Det er ikke lenge siden vi satt og ventet på at Eliteserien skulle starte. Nå er vi allerede i runde 3. Så det går fort. Uansett, husk å følge oss på sosiale medier. Husk å dele kanalen med alle Rosenborg-fans, alle fotballfans du kjenner. Og så, yes, så snakkes vi ganske så snart.